gledet mange med det som er gitt og sången inn. Og denne flotte sangen, det var Thorvald Frøytland sin siste sang på Møy. Så gikk han hjem etter å ha sunget den sangen, og møtet var slutt. Og la seg på sofaen og kjente seg ikke god. Og så flyttet han rett hjem til himmelen. Det var liksom siste hilsen med denne sangen. Og Thorvald hadde jo vært med på evangelistens bibelkonferanse i mange, mange år. Og gledet mange. Så vi vet ikke når livsreisen er slutt, så vi må takke Gud for at han har gjort alt så vi skal få være rede. Ja, det er underbart å se at Guds rike går frem. For der evangeliet blir sådd, som i India, der renner det ganske over. Når vi var på møtene og har møter på vanlige småmøter med 1000 mann, og har kveldsmøter med 5000, da sveiv aggregatene, så det var strøm, og det lyste rundt i teltet. Et enormt telt de hadde satt opp der, så skulle romme de 5000. Og se folk strømme frem, og søke Herren forbønn. Nei, du blir aldri den samme igjen. Ja, det måtte si til mitt hjerte. Jeg har med meg noe her. Er noen så vet hva det er for noe? For spør dere minste. Hva er det der, den lille røde med bildet inni? Ja, det er lov å svare. Eller dere hadde mistet hele munnen og melet. Et pass. Hva bruker vi det til? Når jeg skulle reise til India, kunne jeg bare glemme passet hjemme da. Og dere har passet med meg? Ja. Ja, nå er dette et gammelt pass. Så i dag er det ikke bare noen opplysninger om en kar som var født i Flekkefjord i 1947. Det er ikke nok. Det ligger en elektronisk stripe på innsiden her, i det nye passet. Og der står det alle slags opplysninger som Schengen-avtalen krever i forhold til EU og resten av verden. Og det var i grunnen veldig gripende å komme så langt som til Schiphol i Nederland, på den store flyplassen der. Og så bli vitne til at der kom det mange, mange mennesker. Men den store porten møtte de, og de skulle gjennom der, så endte det i hulkegråd for noen, for de ble avvist. De fikk ikke komme inn i Europa. Ja, det kom med fly fra hele verden. Men papirene var ikke i orden. De ble avvist. Det var en familie med mange barn. Foreldrene fikk komme inn, men barna ikke. Og den faren ble rasende. Men det hjalp ingenting. Familien ble hentet av politiet. Den harde justis gjelder. Lov og rett gjelder. Og når vi så ser på det himmelske passet, for å spørre på en annen måte, kommer jeg til himmelen på det passet? Er det nok det, om jeg kommer med det passet der, kommer jeg til himmelen på det? Og med eget navn og fine bilder og opplysninger om meg selv? Nei, du og du. Du kan ikke komme med passet ditt og tro du skal slippe inn i himmelen. Hva er det som gjør at du får komme inn i himmelen da? Ja, tenk, Jesu blod alene er billetten til himmelen. Så den som har
kom med sitt liv til han og sagt, Jesus, kan du tilgi meg? Kan du ta imot meg? Ja, det er underbart å vite at han kom for syndere. Og når vi lever i denne siste tid, og vet at Bibelen og Jesus forkynner at han snart skal komme igjen, er det da viktig at billetten er i orden? For billetten er det himmelske pass. Og det er Jesu blod som gjelder. Det er bare Jesu navn som gjelder innenfor Gud. Du får aldri møte der hjemme i ditt eget navn. Du får bare møte der i Jesu navn. Så det er stort å få ha satt sin lit til han. Nå skal vi gå videre og lese litt fra Lukas, det 16. kapittel. Der står det at det var en rik mann. Han var kledd i purpur og kostelige linklede og levde hver dag i herlighet og glede. Men det var en fattig mann ved navn Lazarus, som var kastet for hans port, full av sår, og hans attrå var å mette seg med det som falt fra den rikes bord. Men endog hundene kom og slikket hans sår. Og nå skal jeg vise deg hvor de fattige av de fattigste bor henne i India. Det kartet som vi får se her, det er ganske enkel en skisse over India. Og den svarte flekken der, du kunne gjerne løfte den litt, så er det greit å få med navnet. Den svarte flekken der ute mot Bengalbukta er altså Andhra Pradesh. Med 80 millioner. Og tenk du, der lever de 550 menighetene og ønsker å vinne India for Jesus. Og den fattigdom som vi leser om her i teksten, den førte ikke til at den fattige automatisk kom til himmelen, bare fordi han var fattig. Nei du, det er helt andre kriterier. Og den rike kom heller ikke til himmelen bare fordi han var styrt rik. Så det har altså ingenting med det ytre hos mennesker å gjøre. Men vi vet at ved å nå og ved å bruke våre midler, så kan vi være med og redde sjeler for himmelen. Og hvis jeg gjør sånn, en misjonsgave til India, kan du hjelpe med 100 kroner i måneden? Har du råd til det? Jeg synes det er nesten forferdelig å spørre om så lite. 100 kroner i måneden. Men for det kan du altså være med og redde millioner av mennesker. Om en flokk her på 200 løftet det opp, så skal jeg si at det ville bli mange. Satte du inn 500 kroner der i måneden, 500 kroner i måneden, det er ikke mer enn bensintank, så hadde du 1,2 millioner. Så da hadde dere klart 1,2 millioner om 200 ville være med. Og jeg må si, jeg er ikke frekk når jeg spør, for jeg spør ikke på mine vegne. Da pastor Strømme kom til Edvard Kjelle, som var den første evangelistens redaktør som reiste til India, så sa han at du må ned og overta det arbeidet i India. Og Edvard Kjelle sa nei, vi kan ikke sende misjonærer til India, vi. Det er nok organisasjoner i Norge som sender misjonærer. Men han måtte ned og se likevel. Og da han kom ned der, så tok dette arbeidet han så kolossalt. Han så alle disse svære
flokkene med spedalske, med barn som drev omkring som ville hunder i byene og bygdene. Hadde ingen mor og far. Visste ikke hva de het, visste ikke hvor de var født, visste ikke navnet sitt. Prøvde å rane til seg noe hver dag for å holde livet gående. Eller de gamle som ble skjøvet ut av heimene fordi familien var alltid bare en mann og en kone, men de kunne ha 15-20 barn. Og når det ikke var mat nok til barna, så måtte de gamle i slekten gå, så fikk de tiggerskålen, og så var det en bitter avsked. Og de kom aldri hjem igjen. De tigget så lenge de kunne leve, litt ris, en neve med ris til dagen. Og så døde de. Så kjørte lastebilen opp om morgenen og samlet inn de barna og de gamle som var døde. Hifte de på lastebil og kjørte de av sted og brende de. Og om vi kunne se den glede det var når de eldre der og når de på spedalskheimen falt ned og kysset skoene våre. Da gråt jeg som aldri før. Og så sa de gjennom tolk, takk, takk for at dere kom med evangeliet til India. Så vi fikk komme inn her og høre oss frelst. Ble funnet av menighetene og sendt til disse gamle heimene og til spedalskheimene og til skolene som menighetene drev. Ellers ikke håp. Hinduer rett i hedenskapets mørke fortapt. Her fikk de komme inn og høre evangeliet og få mat og klær og hjelp så lenge de levde. Er det rart at vi ber om, kan du være med og sende evangeliet til India? Og så skal vi lese videre. For hver eneste en av disse nordmenn som sitter her, og hver eneste en av disse indre som lever der ute, har en udødelig sjel. Hvor skal din udødelige sjel tilbringe evigheten hen? Og da jeg var ung og ufrelst, så hang jeg hjemme på radioen, og så sa mamma en kveld, låg der og skrudde og skulle finne radioen Luxemburg og høre på rockemusikken. Så sa mamma, det skal bli stilt i helvete en dag. Og du for en vekker det var! Hva var det hun sa? Hun pekte på at kjører du livet ditt den veien, så går du evig fortapt. Og når du skrir over grensen og inn i det evige for alltid, så er det ingen sang og musikk. Men hjemme i himmelen, og du får en fryd når sangen skal lyde fra den frelste skare. Med en løst tunge som skal prise lammet. Og ja, de har en udødelig sjel. Og de to som vi leser om, de viser oss at det er to utganger av livet for hvert et menneske. Enten himmel eller fortapelsen. Det er enten eller. Og nå skal vi lese videre i denne teksten som Jesus underviser om. Da den rike slo sine øyne opp i dødsriket. Vi leser altså fra Lukas 16, 23 videre her. Da den rike slo sine øyne opp i dødsriket, der han var i pine, da ser han Abraham langt borte og Lazarus i hans skjød. Da ropte han, «Fader Abraham, forbarm deg over meg, og send Lazarus, for han kan dyppe det ypperste av sin finger i vann og svale min tunge, for jeg pines storlig i denne lue.» Men Abraham sa, «Sønn, kom i hu, at du fikk ditt gode i din levetid, og Lazarus likeså det onde. Men nå trøstes han her, og du pines.» Og dessuten er det stort svelg festet mellom oss og dere, for at de som vil gå
herfra og over til dere ikke skal kunne det, og for at heller ikke de på andre siden skal fare derfra og over til oss. Da sa den rike, så ber jeg deg, Fader, at du sender han til min fars hus, for jeg har 5 brødre, for at han kan vitne for dem, så ikke også de skal komme til dette pinens sted. Men Abraham sier til han, de har Moses og profetene, la dem høre dem. Men han sa, nei, Fader Abraham, men om noen fra de døde kommer til dem, da omvender de seg. Men han sa til dem, hører de ikke Moses og profetene, da vil de heller ikke tro om noen står opp fra de døde. Jesus er veldig konkret når han taler, og jeg skal vise deg litt til her. Det gamle testamentet, før Jesus kom, forteller altså at i den tid måtte alle mennesker til dødsriket. Og han sier her, Herren, at i dødsriket er det 2 avdelinger. De troende som tror på Gud i den gamle pakts tid, måtte dødsriket, for himmelen er stengt, den ble lukket ved syndefallets dag. Og den ble ikke åpnet igjen før på Golgata kors av Jesus Kristus. Så i alle de årtusener måtte de til dødsriket og de døde. Men de endte på hver sitt sted, på hver sin side av svelget, sier Jesus. Og det er bare han som taler som kjentmann om dødsriket. Det nytter ikke hva de forteller oss på fjernsynskanaler, at jeg har vært både i himmel og i dødsriket. Det er bare blank tullprat alltid sammen, for det er kun én som kan tale om det, og det er Jesus alene. Og her taler han. Nei, vi ser altså denne avdeling for de troende og denne avdeling for de ufrelste, de vantro, med stort svelg mellom. Og vi som kommer fra Rogaland, vi har vært på prekestolen inne i Lysefjorden, og du kjenner suget, vet du. Et svært svelg utfor. Og om det ikke var vann, så var det veldig dypt ned i Lysefjorden. Og så opp igjen på andre siden. Da tenker jeg på et svelg, og kommer over på fjorden på andre siden. Men det var et svært svelg imellom disse 2 avdelinger i dødsriket. Og alvoret for dem, det var at ingen kunne komme over til den andre siden, om de aldri så gjerne ville over å hjelpe, eller dypp fingeren med en dråpe vann, og kom og sval min tunge med den. Og da måtte Abraham si, nei, vi kan ikke, for det er stor svelg imellom. Og det er ufattelig når Bibelen preker på denne måten, og gir oss denne innsikt, for ingen av oss kan unngå å dø en dag, og så skal du møte Gud. Det nytter ikke hvor mye ateist og fornekter du måtte være i denne verden. Du møter Gud med en gang du lukker ditt øye i døden. For i min Bibel så står det der sjelen går til Gud som gav den, og ingen kan unnslippe han. Og da er spørsmålet, hva skjer når du møter Gud? Nå er det noe veldig fint i vår Bibel. Det stopper ikke der. Jesus, han har mye mer på hjertet i sitt hellige guddoms ord. Og hør, nå skal vi ta med oss et annet glimt med det samme. For i Lukas 23, så leser vi noen merkelige vers, og jeg er veldig takknemlig for de står i vår Bibel. Det står slik fra det 23. kapittel av Lukas evangeliet,
En av ugjerningsmennene som hang der, spottet han og sa, «Er ikke du Messias?» Lukas 23, 39. «Er ikke du Messias?» «Frels deg selv og oss han!» Denne røveren som før hadde hånet og spottet. Men den andre svarte og irettesatte ham og sa, «Frykter du ikke engang for Gud, du som dog er under samme dom, og vi med rette, for vi får igjen hva våre gjerninger har forskyldt. Men denne, sier han om Jesus, har ikke gjort noe galt.» Han hadde hørt Herren be der på Golgata når de spikret han fast. «Fader, forlat dem, for de vet ikke hva de gjør.» Og hvilken kjennskap han ellers har hatt til Jesus, det vet ikke du og jeg. Men vi vet en ting. Hans hjerte og sinn vendte seg mot frelseren. Og så lyder dette enkle. «Jesus, kom meg i hu når du kommer i ditt rike.» Jesus, kom meg i hu. Han ber altså bare om en tanke. Når Herren har reist til sitt rike og til sin seier, så vet han, jeg er evig fortapt. Og med rette, sier han. Men tenk du, han vender seg til den eneste og til den rette person som frelse kan. Og hva lyder svaret på? «Sannelig sier jeg deg, i dag skal du være med meg i paradis.» Ja, tenk så stort. Og når røveren blir frelst, kunne han da bøye kne? Kunne han folde hender? Ble han døpt? Hva var det som skjedde når han ble frelst? Han hørte seg frelst. Der kom et frelsesløfte fra frelserens hjerte som nådde hans ører og gikk ned til hans hjerte, og så trodde han frelsesløfte og tilsagnet fra Jesus, og så ble han frelst på det. Han hørte seg frelst, med andre ord. Tror du det var godt for analfabetene i India? Og ikke kunne lese en sang, og ikke kunne lese et ord fra Bibelen. Og sitte der i hundrevis og tusenvis og høre seg frelst. Ja, det var. Slik var de frelst. Og så sa de så mange ganger, vi møtes nok aldri mer her igjen, men vi møtes der. Vi er på vei hjemover. Bare en liten tid, så kommer Jesus igjen. Så møtes vi der. Var det sant? Ja, vi priser hans navn for det. Og derfor er dette så stort for oss å vite at Jesus hadde med seg en gjenfødt frelser da han steg inn i dødsriket. For hør nå, hvor reiste han hen? Jo, han skulle til paradis, sa han. Og det reiste han også. Og da kaller altså Jesus en av avdelingene i dødsriket for paradis. Ja, det gjør han. De troendes flokk og avdeling i dødsriket var paradis. Ja, men hvorfor var det slik en tale da? Jo, bare han vet. Bare Jesus vet. Og når han kom til dødsriket, var det noen som ventet på han da? Ja, de som levde på andre siden av svelget i pinens avdeling, de gruet nok for det. For de hadde skjønt, en dag, så blir dommen felt over meg. Da er jeg evig fortapt. De var uten håp og uten Gud allerede, men de var enda ikke dømt. Og la oss tale bitte grann om det.
For Bibelen sier så enkelt, at en dag skal hver ugudelige fortapt synder måtte møte frem, hentes ut av dødsriket, og frem for den store hvite trone. Og er hans navn ikke skrevet i livsens bok, står der, i Åpenbaringen, det 20. kapittel. Dette veldige domsavsnitt i vår Bibel, Johannes' åpenbaring, 20. kapittel, fra vers 11 til 15, taler om den store hvite trone. Bare for de ugudelige, bare for de ufrelste, og du skal få høre noe underbart etter hvert. Når de så kommer der, så står det, så blir de dømt etter det som er skrevet i bøkene. Og når de ikke finnes oppskrevet i livsens bok, så blir de kastet i ildsjøen. Da er de evig borte fra Guds åsyn. Men så står det noen ord i denne samme del, i Åpenbaringen 20:11-15. Da står det, så blir dødsriket og døden kastet i ildsjøen. Og da er altså dødsriket og ildsjøen to forskjellige ting. For å bruke et bilde, når du skal til en lege, så er du på et venterom og venter på din tur. Sånn er det i dødsriket også. De venter på dommen. Slik taler Jesus om alvoret ved å være menneske. Du skal møte dommeren hvis du fortsetter i ditt uomvendte liv. Gjennom dødsriket, inn til domstolen og evig forkastet borte fra Gud. Men så skjer det noe underbart her, for Jesus sa, i dag skal du være med meg til paradis. Og der henger et flott maleri på galleriet i København, på kunstgalleriet der. Og dere har sett det i forskjellige bøker. Det er millioner og millioner av mennesker i lange hvite kapper som står. Og så er det en dør oppe på veggen. Men en trapp ned, og inn av døren kommer han som de har ventet på i årtusener. Han som skriften hadde vitnet om at en dag kommer redningsmannen og frelseren. Og der står at de døde i tro på han. Ifra den gamle paks tid, fra Adam og Abraham og David opp gjennom tida, de så frem til han som skulle komme, og der kom han. Ja, hvis det har vært en jubel i det øyeblikk redningsmannen steg inn i dødsriket, så var det når Jesus kom. Frelseren, redningsmannen, utfrieren, som de hadde satt sin lit til. Nå var synden sonet og gjelden betalt på Golgata kors. Og han stiger inn som seierherre. Djevelen har tapt. De dyrkjøpte sjeler som hadde satt sin lit til han, skulle nå få møte sin redningsmann. Og skriften sier så klart at han var 3 dager og 3 netter i dødsriket. Og i 1. Peters brev, så vi kan lese et par vers ifra, så står det fra det 3. kapittelet og 18. vers. Også Kristus led en gang for syndere, en rettferdig for urettferdige, for å føre oss frem til Gud, han som ble døden i kjødet, men ble levende gjort i ånden. Og i denne gikk han bort og preket for åndene som var i varetekt. Og så står det i det 2. Peters brev og det 2. kapittelet, fra vers 4. For så sant Gud ikke sparte engler da de syndet, men styrtet dem ned i avgrunnen og overgav dem til mørkets huler i varetekt til dom. Den beskrivelse, når han styrtet dem ned i avgrunnen, i mørkets huler i varetekt til dom, der må de sitte og vente i mørket inntil de hentes frem
og dømmes. Og min Bibel sier at alle kristne skal være med og dømme engler. De onde engler som angrep Gud. Og så står det også så fint og så alvorlig. Og det tror vi gjør vel i å lytte til. Han sier det. Endog engler som er større i styrke og makt, våger ikke å fremføre for Herren noen spottende dom. Og så sier han, men disse ufornuftige er så ufornuftige som dyr, av naturen fødte og fanges og forgå. De skal, fordi de spotter det de ikke kjenner, også forgå i sin vanart og få urettferdighetens lønn. De setter sin lyst i å bruke dagen til veldevnet. Disse styggelser og skamflekker, de frotser i sin svik når de holder gilde med dere. Men dommen over de venter ikke. Men de urettferdige skal holdes i varetekt med straff til dommens dag. Og jeg sier igjen, kan Jesus tale som kjentmann om disse ting? Ja, han kan. Og hvis det var satt punktum der, så var stillingen fortvila. Men enda er det ikke satt punktum. Og da skal vi lese Efeserbrevet, det fjerde kapittelet. Der står det slik i det fjerde kapittel, fra vers 7. Og det er ganske underlig å tenke på. Når jeg legger på en ny brosjyr, en tegning her, så kan du se det. Jesus, han kom, og han farer derifra. Da var åpnet en dør til himmelen, forhenget revnet. Og dette paradis, denne himmelske paradis, det ble flyttet hjem til himmelen. Skal vi lese litt, skal du høre. Fangene hentet hjem. Da ble tomt i paradisavdelingen i dødsriket. De ugudelige måtte vente der til dommen. Men tenk du, det er godt at det er Bibelen som taler om disse ting, for du og jeg vet jo ingenting om det. Men Jesus kan svare. Hva sier han? Hver og en av oss er nåden gitt til det mål som Kristi gave tilmåles med. Derfor sier Skriften, han for opp i det høye og bortførte fanger, han ga menneskene gaver, men dette, han for opp. Hva er det uten at han først får ned til jordens lavere deler? Og han som får ned er den samme som får opp over alle himler for å fylle alt i alle. Og det var noe underlig. Når Luther skal skrive sin kommentar til Efeserbrevet, så sier han, Jesus kom ned til dødsriket, proklamerte sin seier og tok med seg fangene hjem. Som det står her, han bortførte fangene. Han flyttet paradisavdelingen hjem. Derfor er det ingen troen i dag når de dør som skal til dødsriket. Vi skal hjem til Jesus. Det himmelske paradis er framtiden for alle hans. Han åpnet døren på Golgata kors, og nå fridde han ut alle som hadde ventet, og tok de hjem. Og for hver en sjel som dør på denne jord, så hentes du hjem, hjem til Herren. Og det var underfullt for meg å få høre når mor døde. Jeg var ikke til stede. Jeg stod og talte på et møte borte i Sandefjord. Men like fullt, så fikk jeg ringe hjem når det lå en melding. Da ringte jeg hjem 11:30 på natta. Jeg mener noe radiostudio og alt mulig, for jeg var ikke fri før. Og så fikk jeg bror min på telefon, og skulle han fortelle hva som hadde skjedd. Men han kunne ikke si et ord, han bare gråt. Han var ikke frelst. Og det var sånn en sjokkopplevelse for han å sitte der og se mamma dø. Men så fikk jeg søster mi på telefonen.
et gjenfødt herlig menneske. Og så kunne hun si, vet du hva som skjedde? Da mamma skjønte at nå var det nær inn ved døren, så reiste hun seg opp i senga, og så strakte hun armene mot himmelen, og så sa hun, nå gleder meg til å komme hjem til himmelen, til Jesus! Og så sanset hun seg et lite øyeblikk, og så så hun på alle sine som satt omkring seg, og så sa hun, velkommen etter, velkommen etter! Og så seig hun ned på puta og flytta ham. Velkommen etter, hun skulle hjem, hjem til himmelen, hjem til Jesus. Og det er stort for oss som får lov å vite og kunne si til deg som er her, og det er en fryd det. Hvorfor har vi disse møter? Hvorfor samles vi på denne måte? Hvorfor må vi også ta frem dette alvorsbudskap som det slettes ikke er godt å tale om? Hva er det det står om? Gud vil redde din sjel. Han vil ha deg hjem til himmelen. Han ser at mange roter og surrer og er på vei bort i en evig fortapelse. Og for å vekke og stanse og redde, så tar han hardt på noen. For å vekke de, for å kalle de, så får de Guds erkjennelse, og så fødes der synds erkjennelse, og så leder han de frem til frelsesopplevelse og frelsesfryd. For han har skapt oss og vet hva vi behøver. Det er slik når barna er ulydige, vet du, så tar du i de, og så må noen ristes. Må høre hva det er jeg sier deg. Og det er noen Herren må ta i for å redde de. For å vende synet på kobberslangen, på det Golgata kors. Er du en av de? Og er du en av de som kjenner, å, ved meg, jeg er fortapt? Å, for et under å få lov å stå her og vitne og innby deg i Jesu navn. Alt hva gjøres skulle er gjort på Golgata kors av Jesus alene. Og derfor er du ønsket velkommen på hans fullbrakte frelsesverk. Er du her som lengter og som lider, så vidt han søker deg. Han kaller deg ved navn. Han sier, du er min, jeg har kjøpt deg fri. Billetten er betalt. Det er bare å ta imot den og si takk, Jesus, at det var for meg. Du er fri fra dødsriket og evig pine. Du hører Herren til, kommer aldri til dom, men du går hjem til han. Han henter sine når tiden er der. Ja, vi må slutte med det. Da vi vender oss i bønn til Gud. Men før jeg gjør det, så har jeg lyst til å si, er du her, så vil jeg vi skal be til Gud for deg. Åh, det er kanskje noen som kjenner på det. Åh, jeg skulle vært frelst i kveld. Gis det anledning til det? Ja, det gis anledning til det. Det er ikke meg du skal vinke til. Du skal vinke og gi beskjed til mennesker som ser det og kan hjelpe deg. Og også meg er involvert i det. Men det du signaliserer er til Jesus. Først og fremst skal du vende deg i ditt hjerte til han og påkalle hans navn, og han kan fullkommen frelse alle som kommer til han. Men er du her som har nød for dine, som lever i en situasjon, og vi har så mange bønnebegjær her, som vi skal ta med, kan vi også legge slike ting i Herrens hender når vi ber til Gud? Ja, vi kan. Og vi takker deg, Jesus. Takk for at vi får vende oss i ditt navn med alle disse bønnebegjær innenfor tronen i dette øyeblikk. Takk, Jesus, at du elsker den enkelte som henvender seg til deg.
Du som frydet deg over å redde denne fortapte røveren. Og du gjorde det bare på en bønn fra han. Du er ikke sein med frelse, Jesus. Vi takker deg for det. Og så kjenner du hvert et hjerte som lytter til. Og det er kanskje noen som synes at dette var vanskelig. Herre, led de inn i ditt ord, at de må bli bibellesere og se hva du har sagt. La de få bøye seg, for mye nåde til å bøye seg for deg, Jesus, og ta imot deg mens det enda er nådedag. Og så ber vi for alle de som strever med de mange ting. Takk at du også er rik nok for alle som påkaller ditt navn, og du kan gjøre mer enn alt, og stiger inn i deres nød. Vi priser ditt navn for det. Så du bønnebegjærende her, for disse kvinnene, og ja, de mange vi har løftet frem, for Jørgen og de mange bønnebarna som er løftet frem om dagene, så vet du hvordan de har det, så er du hos den enkelte Jesus. Så er du ute for å frelse først av alt, men vi får også be om helbredelse etter ditt navn og viten, slik du ser det er det beste. Velsigna kvelden for oss. Velsigna avslutningen, Herre. Å, vi ber i ditt navn at mennesket måtte forsøke deg mens det enda nådde dag. Alle våre kjære, vi vet at din gjenkomst stunder til, at du snart skal vende tilbake for å hente alle dine. Og vi ber i denne stund, Jesus, alle våre som ikke er frelst. Frels, Jesus, redda de mens det enda er dag. Vi ber i ditt navn, så kommer du imellom oss ved din gode hellige ånd, og vi priser deg for det. Amen. Er det sant, det finnes en himmel hvor Guds barn for evig skal få bo? Er den ikke gjort for bare engler? Finns det rom for alle mennesker som tror? Han ska stå vid himmelporten. Han ska si välkommen min vän. Då för evig är jag hemma. Aldrig ska jag förlata himmelen. Jesus har berett en himmel. Snart skal alle frelste reise hjem. Det vil skje når Jesus kommer. Da jeg lengter reise hjem med dem. Han skal stå ved himmelporten. Han skal si velkommen. Da for evig er jeg hjemme. Aldri skal jeg forlate himmelen. Jesus sa, vær ei urolig. Tro på Gud, men tro også på meg. Om jeg går, jeg kommer atter. For å hente dem som tror på meg. Han skal stå ved himmelporten. Han skal si velkommen min venn. Da for evig er jeg hjemme. Aldri skal jeg forlate himmelen. Han ska stå vid himmelporten. Han ska si välkommen min vän.
aldri skal jeg forlate himmelen.